Hva din favoritt sexstilling? Favoritt sexstilling? Gå i detalj. Hva det du liker? Gå i grusom detalj. Nei, jeg tror det cowgirl, ja, altså. Altså hu på toppen? Hu på toppen, ja. Med rumpa eller puppene vent mot deg? Cowgirl med puppene vent mot meg. Sant. Og så liker jeg å spenke dama litt, og det en grei... Det en grei overgangsposisjon til andre posisjoner. Mm. Men ja, hva din favorittsexstilling? Ok, så ser du for deg da. Ja. Jeg står på knærne, sant? Du står på knærne, ja. Og så jenta mot meg i doggy style. Ok, ja. Men det liksom hun som går frem og tilbake da. Ok, det her går utrolig treikt, og ja, det ikke noen friksjon skjer. Ja, det liksom sånn, først du bare starter rolig med at hun går frem og tilbake. Men jeg bare ser på den rumpa bare, Ok, så du ser på rumpa nå, ok. Mm. Ja, og så, når liksom det begynner å komme sånn, oi, nå jeg ganske nærme, jeg kommer langt inn i hodet, liksom, så griper jeg tak i håret henne, så drar hodet bakover, og kjører på skikkelig hardt selv, liksom. Ja. Til jeg bare kommer inn i hodet. Det det beste. Jeg kan ikke komme sånn, jeg. Det så godt. Jeg tror det, for at jeg har... Det her så sykt teit å si, men det fordi at jeg tror jeg har hatt sex så mange ganger nå, at følsomheten der nede har bare gått litt vekk. Ja, men da kan du bare se på rumpa, sant? Du bare ser den bare glir inn. Ja, jeg synes det utrolig vakkert å se på. Jeg liker doggy, liksom. Mm-hmm. Men, nei, egentlig, favorittstilling, hun ligger på magen, pute mm-hmm. under hoftene hennes. Ja, med rumpa liksom stikkende opp. Ja, sånn at hun liksom fremviser... Rumpa alt det goody-good der nede. Ja. Men jeg sa utrolig mange ganger hatt sex. Hvor mange ganger tror du du har hatt sex? Så hvis du skal telle opp. Kanskje 300 ganger. Ok, hva baserer du dette på? Sånn 3-4 år med forhold. Sex cirka hver 30 dag. Ja. Mm. Ok, jeg kan se den. Mm. Ok, det nummeret her kommer kanskje til å virke litt ikke trulig. Jeg kan si om det trulig eller ikke. 1200, cirka. Jeg tror du overdriver. Jeg tror svaret nærmere 1000. Sånn, jeg har kommet til et punkt i mitt liv nå, hvor jeg ikke bryr meg så mye om sex lenger, egentlig. Nei. Men hvis du kunne valgt alt da, rundt en sex, ditt ultimate sex-scenario, hvordan ville det spilt seg ut? Du vet, husker du sjetteklasselæreren min? Sjette og sjunde? Ja, hun blonde. Hun blonde, pene, slanke damen. Mm-hmm. Ja, jeg ville hatt hun. Hun sånn 40. Ja, nå er hun 40. Mm-hmm. På den tiden var hun liksom 30-28, og jeg har sett hun nå nylig, hun fortsatt fantastisk. Jeg skulle gitt alt for å kunne gifte meg med, men ja, det kan jeg ikke. Forelsket i læreren. Ja, jeg er forelsket i læreren, ja. Er ikke det litt rart, og så har skikkelig lyst til å ha sex med en jente som dobbelt så gammel som deg? Nei, jeg synes ikke det, for at da har all drama forduftet. Mm. Hun ser fantastisk ut, hun ser ut som hun 25, unntatt i ansiktet, da hun ser ut som hun 26, og veldig spesifikt. Tilfellet hun hører på. Men ja, hun med på en steak dinner, spist litt mat med hun. En god biff. En god motherfucking biff, motherfucker. Og så bare hatt en fortreffelig aften med denne kvinnen. Mm. Vi liksom måler hverandre med øynene våre, ikke sant? Bare sånn kikker på hverandre her og der. Jeg sniker en kikk på ræva hennes, hun sniker en kikk på noe hun synes jeg er attraktiv på. Mens dere er inne på restauranten, liksom, så starter det litt sånn seksuell spenning. Ja, ja. Mm. Og vi liksom, jeg skulle helle mer vin til hun, men hun skulle ha mer vin, så vi liksom krasjet hender, og så bare, la meg. Og så vi bare, jeg skal la deg, baby. Og så vi liksom gjør sånne rare ting, da. Men ja, ja. Så føler det til at vi liksom plutselig i hennes hus, da. Og så kikker hun på meg bare sånn, baby, du vet hva jeg vil. Og så jeg bare, nei, jeg vet ikke, vis meg. Og så tar hun bare hånda mi sånn,
litt sånn løst, og så bare leder meg bort til rommet hennes, da, så liksom kaster hun meg på senga si, mm. og så bare begynner å krabbe litt oppover meg, da, så bare har vi bare sex, alle typer stillinger, i 1,5 timer, cirka. Mm. Ja, så litt sånn romantisk sex med en litt eldre dame. Ja, ja. En pen eldre dame, regner jeg med. Dette tilbudet er åpent for alle lærere som er blonde og meget sexy. Ta kontakt på Yngve, alfakrøll. Ja. Sexmedlærer.com. Sexmedlærer.com. Hør på hvem som har den siden. Men ja, det er noen som kommer til å lage nå, i hvert fall. Ja, håper det. Ta kontakt. Jeg vil ha litt med denne suksessen å gjøre. Det kan være stort. Jeg vet det bare. Det er derfor du har lyst til å ha en podcast. Så du kan begynne å ha sex med hotte lærere. Ja, det er egentlig det. Unnskyld. Det er egentlig det, ja. Jeg har hatt ganske fine lærere opp gjennom tiden. Men liksom, hun læreren i 6.-7. og engelsklæreren på ungdomsskolen. Jeg skjønner ikke hva du mener. Jeg synes liksom de bare er sånn, bitcher, og bare sånn, jeg gjør det her. Tenk deg den stillingen, den innstillingen, de er sånn der, litt sånn sjefete, liksom. Mm-hmm. Bare sånn, gjør det her på skolen, ikke sant? Det blir om til, gjør det her. Gjør leksa di, Yngve. Gjør leksa di, baby. Harere. Ta leksa di inni meg. Lever leksa di hardt. Lever leksa di på ansiktet mitt. Ja, du, kan jeg se nærmere på det der? Skal jeg løse ditt problem? Mm-hmm. Og jeg, lærer, jeg har et problem med ballene mine. Men ja, din ultimate sexscenario. Helt annet enn deg i hvert fall. Ok. Du kan liksom velge alt da. Og så velger du bare sånn en jente i helt normale omstendigheter. Ja. Jeg ville... For at, unnskyld, jeg må bare inn med det her. Ja. That's what she said. Men jeg verdsetter mer en minneverdig sexsituasjon. Ja, la meg gi deg minneverdig da. Ja, akkurat, det er min type minneverdig. Bare sånn en utrolig... situasjon hvor alt er perfekt, og at vi liksom sover og koser med hverandre etterpå. Mm. Det var sykt motherfucking deilig. Men ja, din tur, unnskyld. Jeg flyr ned til syden. Ok. Og leier en stor båt. Jeg ville hatt en så stor båt at det var liksom et boblekar og basseng på båten. Øyda, ok. En sånn langhelg eller noe. Ja. Og så tar jeg med 5 søte jenter. Ok, så... Som alle har lyst på meg, selvfølgelig. Ja, du er dems sugar daddy. Mhm. Tenker sånn Selena Gomez, Taylor Swift. Ok. Litt sånn forskjellig. Ja. Søtte kjendiser. Litt sånn, ja. Litt sånn, kan ha et litt sånn genert blikk der, bare sånn, hey baby. Uskyldige små barn, altså. Ikke, uskyldige ungdommer. Uskyldige Disney-stjerner. bare, slutt å ødelegge. Du liksom ber de bare, hey baby, husker du magikerne på Waverly Place episode 5? Gjør en scene for meg. Men det skal ikke handle om Disney, det skal handle om å knulle. Du kan leie Disney Cruise med de. Glem det jeg sa med Disney, bare ta 5 deilige, søte, litt generte jenter da. Ok, ja. Okay. Er du fornøyd da? kanskje. Mhm. Så vi legger fra kai og bare, alle bare sier, så kapteinen vår, vi kjører ut. Så du skal være kapteinen, altså? Mm-hmm, jeg skal styre båten. Yeah, beach boss. Ja, fortsatt. Mm-hmm. Og så tar alle på seg badtøy, går til boblebadet. Shit. Og så begynner vi å ta på hverandre, og liksom klær begynner å forsvinne fra de deilige kroppene deres. Ok, så dere legger dere opp i boblebadet med klær på? Nei, med badtøy. Så liksom bikini og sånn. Hva har du på? Har du en speedo? Er det viktig for deg? Borat-truse? Jeg vet da faen, jeg. Ja, men jeg synes det er ganske viktig hva du har på deg. Jeg bryr meg mer om hva de har på seg. Eller hva de ikke har på seg. Badum-ts. Men jeg synes liksom en speedo hadde vært mer... Skal du bestemme alt, eller? Unnskyld. Hvor var jeg nå? Jo, boblebad. Men vi kan liksom ikke se så mye da, siden det er bobler i boblebadet, sant? Ja, litt skum. Mhm. Og så går de opp sånn en etter en da, og bare ser på meg sånn, blikk sånn,
Ok. Neida. Oh, bare se for deg sexy jenter som er litt sånn småsjenerte, men har lyst til å bli knulla. Hardt, liksom? Sånn kristne sånn jenter? Det ikke, nei, bare pene jenter. Og så setter de seg ned på knærne. Det er sånn fem stykker som bare samler seg rundt. Alle liksom bare småslåss, lekeslåss med hverandre for å få lov til å suge på kuken min. Åh, nei. Liksom, de krangler over deg som de krangler over den røde spaden i sandkassa. Kan du... Nei! Som kåte horer slåss om å få kokain. Oi da, det er litt annet. Bare slutt å... Jeg... Oh. Selv om du liker søte jenter, så betyr ikke det at du liker barn. Han er ikke pedofil, folkens. Jeg tror jeg bare ville dratt i meg. Jeg tror jeg ville bare... Bare, nei, øy, kameraten min bare ødela alle de positive bildene jeg hadde av det greiene her. Jeg bare drar jeg med. Faen. Du bare ser det, og bare står der og venter på det, og du bare, nei, sorry, Yngve er med. Han ødelegger alt. Ha det bra. Oh. Ja, men Egil. Mm. Oh, helt det olje over og sånn. Olje av hverandre inn og sånn. Ok, gjorde seg klare for deg, liksom. Ja, sånn, du vet, sånn kroppsolje. Du har sikkert ikke... Ja, jeg har brukt olje før. Ja, jeg vet hva det er. Deilig, sant? Ja. Tenk så fint det er med én, da. Og så ganger du det med fem. Jeg kan se for meg hvor visuelt tilfredsstillende det kan være. Nydelig. Jeg liker helst å bare være meg og en annen, ja, altså. Du er så jævla homo, altså. Nei, jeg er mer lei av sex, egentlig. Jo. Og så hadde jeg stilt alle fem jentene, da. Ja, ok. Opp i doggy style, sant? Sånn stilte rumpen inn av hverandre, eller rundt deg? Jo, rundt meg, sant? Rundt meg. En ring av romper. Ja, ikke sant? Og så hadde jeg snurret rundt, og liksom slått på alle rumpeballene, sånn dun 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 dun. Det var gøy. Det kunne vært forspillet. Og sånn 10 minutter med rumpeslasking. Ja, det bare, romper. Jo, jeg hadde likt å liksom prøve å komme på alle fem på en gang, da. Liksom litt ansiktet, litt pupper, sprute liksom på alle fem, da. Og alle bare sånn, skyt meg med brannslangen din! Jeg ser ikke skjermen i å ha sex med fem stykker, da. Nei, men en 40 år gammel dame, det er awesome. Du kan ikke være sammen med alle fem på en gang, bro. Jo, jeg skal være i forhold med alle fem. Ja, på Facebook da, eller? Ja, det er sant. Ja, på Facebook så kan du bare være sammen med én. Liksom. Og hvordan skulle du slått opp med fem damer, liksom? Jeg hadde holdt på Selena Gomez. Så jeg hadde bare slått opp med fire. Etter båtturen, selvfølgelig. Ja, hva heter de andre da? Vanessa Hudgens og de... Oh, yeah, baby. Oh, yeah, bro. Hva heter... Oh. Ja. Ja, men ja, fortsett. Hvordan hadde du slått opp med... De fire andre, liksom. Sånn, hva er den verste måten du kunne gjort det på? Skal jeg ydmyke de? Ja, det bestemmer du, bro. Jeg skal ikke ta over historien din igjen. Siden du er en liten bitch om det. Så det her er liksom en del av fantasien min, da. At jeg skal slå opp med de på en brutal måte. Ja, det velger du, om du vil sende dem Facebook-melding som jeg har skrevet, så... Fra min account. Uten at jeg sjekker det. Ja, ikke sant? Du bare sånn, ei, ta hånd om det. Ja, bare send en melding, du. Jeg tror den første, så Disney-stjerne nummer én, da. Ja. Måten jeg hadde slått opp med hun på, var at vi hadde sex inn på en klubb. Disneys klubbhus? Nei! La oss si at vi har sex på en skikkelig partyklubb. Og liksom, festen er der for oss, da. For å feire oss som par. Ok. Mm-hmm. Mm-hmm. Og så har vi sex inn på doen. Ok. Og så sier jeg slår opp. Mm-hmm. Og så tar jeg kuken min inn i rumpehullet hennes. Uh-huh. Går ut igjen, tar opp buksa, og viser fingeren når jeg går ut døra. Ok, så du skal skikkelig sånn, først bare sjokkere hun med indre skader med rasøren hennes, og så skal du bare...
Bare for å gnide litt inn, må jeg gå vekk med fingeren i været, liksom. Mm, ok. Helt uprovosert. Helt tilfellig. Ja, sånn, hun har vært snill mot deg før ja, ja. Denne dagen. Ingen grunn liksom... til å slå opp. Nei, nei. Nei, jeg har, da har jeg tre jenter til jeg må slå opp med. Ja, du skal jo ende opp med den beste til slutt. Selena Gomez, selvfølgelig. Jeg må ende opp med Selena Gomez. Vanessa Hudgens. Du tar så feil. Jeg tror den andre må være foran foreldrene hennes, kanskje? Den er bra. Den er bra. Eller foran bestevennen hennes, eller noe? Nei, jeg tenker liksom at familien hennes inviterer meg og hun på en middag, sånn at jeg kan møte dem. Ok, ja. Og så provoserer jeg fram en krangel, da, med hun, Disney-stjernen. Du tar aldri korken på sjampoen på! Fuck! jeg er så jævlig lei av å være sammen med deg, og foreldrene dine er så jævlig retards. Ei, jeg slår opp. Så bare går jeg ut. Da er jeg to til jeg må slå opp med. Ja, du må jo, du, hallo. Mm. Du gikk alt for kjapt ut av den situasjonen der, sant? Du er på middag hos foreldrene. Ja. Du tar opp et bitte lite problem, sant? Den korken på sjampoflaska. Du må lokke den, ja, jeg skjønner. Ja, ja, og så nyser du utover middagsbordet, sant? Du bare, og så du liksom ser all spitt og snør og bare renner, eller regner fra himmelen og ned på all maten. Så ser alle rart meg, sant? Og så fordi alle ser rart meg, så blir jeg sur. Og hvorfor ser dere rart meg? Bare fordi jeg nøys utover hele maten, hva faen? Øy, jeg er så jævlig lei av det her. Åh, jeg er så jævlig lei. Øy, jeg slår opp. Du må fornærme alt. Ja. De gardiner der matcher ikke teppet. Fuck deg. Jo, den tredje. Meg og hun bare er på et kjøpesenter. Og så plutselig så bare begynner jeg å skrike. Åh, jeg hater deg! Jeg slår opp! Og så løper jeg. Ok, så ikke noe mer enn det, bare sånn... Nei, kort og godt. Akkurat som ditt sexliv. Snepp! Da hadde det vært vel bra, da. Kort sex er bedre enn lang sex, men det er en diskusjon. Nei, det er en... Jeg liker lang sex, ja. Kort sex. 10 minutter. Lang. 10 minutter. Nei, for å være helt ærlig, sånn 5 minutter så er jeg ferdig. Jeg orker ikke. Jeg har ting å gjøre, jeg har Netflix å se på. Ja, og podcaster å ta opp. Ja, sant? Bro? Ja, skjønner det, altså, bror. Ok, da har jeg en til jeg må slå opp med, sånn at jeg kan bli sammen med Selena Gomez på Facebook. Selvfølgelig. En ting til. Nei, den siste. Den siste, skjønner du. Nå må du ringe inn noen profesjonelle her, altså. Ja, du må bare ringe inn hvem som helst som liksom har med bikkjer å gjøre. Ja, dyrepatruljen. Ja, ja, sånn, bare sånn som henter bikkjer liksom. Og så bare kommer det en svær krangel om noe trivielt igjen, sant? Ja, igjen, ja. Og så bare ender du situasjonen ved at du bare roper bare, du er så jævla bitch! Og så får du de folk her inn, med en gang. Og så de venter bak et hjørne eller noe, ikke sant? Så med en gang du sier kodeordet som er bitch, så kommer den bilen og henter du da. Fordi hun er en bitch? Ja, sant? Ja, sånn, nå skjønte jeg det. Du går litt rart med vilje, og så nevner du det, og da er det sånn, Din tispe, ja. Din fucking tispe, altså. Eller jo, enda bedre. Som en del av seksuell lek, setter jeg jo inn i buret, sant? Sånn BDSM-style. Ok, ja, jeg ser for meg en Disney-stjerne være inne om bondage og... Ja, ja. Jeg tror du ikke Disney-stjerner har rare seksuelle fantasier? Ja, du har det med de, i hvert fall. Jeg har rare slå-opp-fantasier, i hvert fall. En melding til alle Disney-stjerner der ute. Ikke bli sammen med Egil. Kommer til å putte dere i bur. Jeg setter hun inn i buret, sant? Og kanskje jeg kommer på hun da. Bare sånn for good measure. Og så klager jeg på måten hun tar imot kammet. At ikke hun smiler nok, sant? Du åpner ikke munnen min engang. What the fuck? Faen altså. Fy faen, du er så jævla bitch. Så bare, jeg skal faen meg ringe dyrepatruljen. Og i det jeg sier det, så kommer de folka inn, sant? Løfter opp buret, setter inn i bilen, og i det de, rett før de skal lokke dørene, så roper jeg, jeg slår opp. Det forholdet er over.
Oh. Og så dobbel midtfinger rett mot hun. Og så går det. Og så kan jeg endelig være sammen med Selena Gomez på Facebook. Ja, sant, for at... Det er Facebook som er tingen. Det er, det er Facebook som gjelder. Men det er jo litt slemt det å slå opp med de... Liksom, i hvert fall den siste der, du skal liksom komme på hun, liksom. Tror du ikke hun hadde blitt litt traumatisert? Hver gang hun ser cum, så er det sånn, åh, nei! Hun liksom begynner å skrike og bjeffe og sånn. Kan du se for deg noe mer traumatiserende? Ja, vi kan jo snakke om det, sånn ja. Ting som har traumatisert deg før i tida. Sånn, jeg har i hvert fall et par. Som har gitt varige skader. Ja, sånn jeg driver fortsatt og prøver å ta vekk fra min syke. Ok. Jeg var i barnehagen, tror jeg, da det her startet. Det her har skjedd flere ganger da. Sånn, jeg aner fred og ingen fare, ikke sant? Og så går jeg inn på do og skal handle my business. Ja, som du gjør. Ja, sant? Jeg glemmer å låse døra, sant? Så kommer det folk inn, og de begynner å peke og le av meg, ikke sant? Så de bare, du sitter på do og tisser, så... Vent da, skjedde det i barnehagen? Ja, det skjedde i barnehagen. Sær. Og så på barneskolen så skjedde det igjen. Jo, Dokk og Yngve. Jo, Dokk og Yngve. Og så, det var en bursdag jeg var på der, og så glemte jeg å låse døra igjen, og da sto liksom guttene og pekte og lo, og ropte etter flere folk til å komme inn og se da. Det her er skikkelig trist. Jeg satt og dreit liksom, og så kommer folk inn. Ja, ja. Og så skjedde det igjen på videregående. Den er verre. Den og jeg gikk i en jenteklasse da. Ja. Og så var det en sånn unisex-do, liksom. Ok. Det sto fire jenter og glana på dekken min mens jeg pisset, liksom. Ah. Og så, de liksom åpnet døra, og så to sekunder etterpå, så bare, å nei! Og så lukket de døra igjen, da. Men siden barneskolegangen, da, så har... Det er alltid godt i hodet mitt da, at hvis jeg ikke stirrer på låsemekanismen på døra, så greier jeg ikke å funksjonere ordentlig. Ja, er det også sånn at du går inn på do, og så låser du, og så tar du et skritt vekk, og så bare, vent da, låste jeg? Og så må du sjekke på låsen igjen? Ja, jeg gjør det her sånn fire ganger, sånn minst. Jeg skjønner følelsen din. Til og med hvis jeg vet at, ok, jeg har låst, jeg vet det. Hvis jeg hører noe gå utenfor, så begynner jeg å freake ut, jeg bare, å nei, kanskje jeg ikke har låst den, kanskje jeg ikke har låst den. Jeg tror ikke det er et problem som kommer til å gå vekk sånn, før jeg er sånn 60, kanskje. Nei, men det er veldig fint at du forteller dette til meg. Ja, sant? Jeg, psykolog Egil. Fortell psykolog Egil, hva annet er det som har traumatisert deg i livet ditt? Dette her er matorientert, da. Ja. Jeg vet ikke hvor mange som har matorienterte traumatiske situasjoner. Men det er greit. Vi må akseptere at vi er forskjellige. Det var på ungdomsskolen, tror jeg. Ja. Så hadde jeg kommet i vanen av at, ok, hver gang etter skolen så lager jeg meg en type middag-lunch, sant? Ja. Så jeg kokte ris mye og lagde bearnaisesaus. Og så var det alt for mye bearnaisesaus da, til den risen jeg hadde lagd, så jeg putta bare resten opp i et glass, for at jeg liker bearnaisesaus. Den gjør ikke det. Ja. Og så tok jeg frem kniv og gaffel, satt... tallriken med ris og det på bordet. Så satt jeg med det skuttet og spise da. Og så begynte jeg å spise litt av risen. Og så bare tenkte jeg, dette her kommer til å bli godt å drikke bearnaisesaus. Men i den tida da, sånn 7 minutter hadde gått forbi da, så da hadde det kommet sånn snerkbelegg opp på sausen. Ja, en sånn hinne. Ja, en sånn hinne. Og jeg liksom begynner å svette og bli kvalm nå, da jeg bare tenker på det. Men jeg liksom tok leppa mi da, og så var det allerede for sent, for det hadde allerede begynt å suge til meg det belegget da. Og så nå lå hele det belegget, og jeg kjente hår, det var ikke hår, men det var liksom, det kjentes ut som noe hårette. Og så ble jeg så sjokkert at jeg svelget det. Men det eneste jeg kan se for meg er en lik opplevelse, er en svær brun snegle som jeg bare sånn sakte bare... Og så bare sklir ned i halsen, og sånn, jeg fortalte det her nå, jeg er kvalm nå. Jeg skjønner at livet ditt er jævlig vanskelig. Det er vanskelig å leve med sånne ting. Faen meg. Som hver gang vi har saus til middag eller sånn, så må jeg røre i den masse, før jeg kan til og med tåle å ta til meg selv. Ja, det høres veldig traumatisk ut, det må jeg si. Har du noen traumatiske hendelser i ditt liv, da?
Det er egentlig bare en ting jeg tenker på. Ok. Det var egentlig ikke noe stort. Sett opp settingen for oss. Ok. I 6. klasse på barneskolen, så skulle vi dusje etter gymmen. Og jeg var alltid litt sånn rask, så jeg var først inn i dusjen. Og så var det en litt sånn tilbakestående fyr i klassen. Litt gæren, sant? Mm-hmm. Så han var på vei inn i dusjen, men han løp mot meg, sant? Ja. Og så på en måte tok han meg liksom i armene, sant? Eller sånn, han liksom holdt armene rundt meg. Fuck. Og jeg ble skikkelig redd for at han skulle gjøre noe. Jeg hadde liksom akkurat kommet bort i sex, da. Okay. Jeg hadde liksom akkurat skjønt at, en tiss opp i rumpa var mulig. Sånn, i teorien, sant? Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Jeg bare fikk helt panikk og bare liksom dyttet han vekk, liksom. Og ble sånn sur og liksom bare gikk og tørket meg og bare gikk fort ut, liksom. Men etter det så har jeg alltid vært litt sånn bekymret for at noen skal ha voldta meg i dusjen. Så, ja. Du er han ene fyren i dusjen med badebuksa på? Ja, helst. Jeg må innrømme det, jeg gjør det jo selv, men for at, hvorfor skal jeg være naken fordi at jeg skal være inn på et badebasseng? Ja, sant, og hvem har lyst til å bli surprise buttfucka? Det er det verste jeg kan tenke meg, ja, som jeg sant? Sa i første episode. Og jeg dusjer alltid før jeg drar bort på badepark, for at jeg dusjer på morgenen. Mm-hmm. Så skitten er jeg ikke. Nei. Og hvor mange liter vann blir påvirket av litt smuss? Ja. Hvorfor kunne det ikke bare vært liksom båser med dusjer? Hvor dyrt er det å sette opp en liten vegg, sånn at de ikke bare ser hverandre nakne, liksom? Ja, det har vært så mye bedre. Ja. Sånn der, de har båser for doer og sånn, men ikke for dusjer. Ja, ikke sant? Det er kanskje ikke så personlig traumatisert og... Men det er veldig traumatiserende for de som har mikropeniser, sånn som vi har. For det er veldig flott når vi to går inn med de små penisene våre i dusjen, og alle ler av oss, liksom. Mm. Som alltid skjer. Dere lytter der ute, dere har sett en lypsyl, liksom. Sånn størrelse er det på meg. Ja. Ja, du vet jo at jeg er litt mindre enn det, så... Mm, nei, du er litt større. Nice. Oi. Ja, nå virrer vi litt av hovedtema her, da. Men, ja, stemmer. Vi snakket om ultimate sex-scenario. Mm. Ja, og så traumat... Ja, stemmer. Ja. Virrer litt av hovedtema. Er det noe mer du har lyst til å klage på? Klaging? Åh, du vet, jeg er glad i å klage. Mm-hmm. Jeg har begynt på helsestudio for litt siden, sant? Ja. Og jeg har funnet en ny type skapning som jeg har en litt irrasjonelt hat for, egentlig. Ja, hva da? Det er muskuløse damer. Ikke så mye det at de er sterkere enn meg og sånn, det er jo sterke damer. Jeg tror det er derfor du er redd for det. Det er derfor du er redd for det. Du er redd for at jentene er sterkere enn deg. Jeg er ikke redd for dem, det er bare at jeg kan ikke se på dem og liksom tenke noe annet enn du har virret så av kursen du egentlig skulle ha. Du skulle egentlig være en mjuk dame, liksom. Men nei da, du har blitt en klumpete æsjedame. Mange som går dit går jo der for å bli sterkere, sant? Det er jo ikke rart hvis jenter også har lyst til å være sterke. Sånn, løfte møbler og liksom... Ja, unntatt da du skal liksom flytte den de to gangene i livet ditt, hvorfor skal du bli sterkere, tror du? Men helt ærlig, tror du ikke du er redd for de fordi du er redd for at de er sterkere enn deg? Nei, for at jeg kommer ikke... Ja. Det er et veldig irrasjonelt... Se for deg en kjæreste da, ja. Som er sterkere enn deg. Ja, det ville jeg ikke gjort, for at da hadde hun vært støgg. La oss si at hun var... Sterke jenter er stygge, folkens. Det er bare faktum vi må få La oss si at hun påskyre. Ikke hadde noen synlige muskler, men hun var sterkere enn deg. Da hadde jeg sagt, wow, sick, bro! Jeg tror du hadde blitt skremt av det. Nei, jeg tror ikke det. Hadde du ikke det, jeg? Ja, du ja, kanskje. For at jeg kommer ikke i så mange situasjoner hvor jeg er fysisk mot dama mi, og hun mot meg. Mm-hmm. Og så jeg blir alltid sammen med folk som er mye mindre enn meg. Ja. Da har jeg lengre bein, jeg kan løpe fortere. Ja, ikke sant. Så hvis jeg vet at hun kan knuse murstein med hendene sine, så må jeg bare holde meg unna slaget hennes. Og da, jeg kan i hvert fall løpe fortere. Mm-hmm. Det er ikke så mange situasjoner hvor jeg kan bli redd for hun, da. Nei, ok. Men hvorfor liker du ikke muskuløse damer, da? Jeg sa det der det styggeste jeg har sett. Hvorfor er det ikke stygt når gutter er muskuløse? For at det er meningen. Vi skal være sterke, vi skal liksom forsvare husholdningen vår. Og ok, hvorfor kan ikke jenter, hvorfor mener du at jenter ikke skal forsvare husholdningen sin da? For at de har menn til å gjøre det. Ja, hva hvis du er lesbisk da, eller ikke har lyst til å være sammen med gutter, fordi gutter er drittsekker? Ja, det er sant. Gutter er drittsekker.
Sant? Men da er det synd da. Ops, du er lesbe. Hva hvis du ikke er lesbe da? Hva hvis du bare har lyst til å være sterk jente? Hva hvis du bare har lyst til å være en sterk jente? Ja, det er greit å være en sterk jente, og greit å være en muskuløs dame. Da. Bare at, ok, i mine øyne så er du støgg. Til og med en tydelig sixpack er æsj for meg. Åh, oh, nei. Oh. Så du liker en dame med en god sixpack? Litt muskuløs, sånn at hun er liksom, du ser at hun er fit, liksom. Ja, yes, det ser jeg også med en fin midje og fine hofter. Så hvorfor liker du litt muskler? Det er så, det ser maskulint ut. Nei, altså hvis du har mye muskler, så er det enig at det ser maskulint ut. Ja. Men hvis du bare viser at du er litt trent, det er perfekt. Jeg har vært med folk som ser slanke ut. Ja, men ikke trent. Nei. Jeg tror det er noe oppe i hodet mitt som sier meg at de er late og usønne hvis de ikke har noe muskler. Det kan være noe i hodet mitt som sier at «Åh, oh, de er gode å ta på i senga hvis de er myke og ikke harde av muskel». Eller min teori, du liker jenter som du vet er svakere enn deg. Ja, ja, selvfølgelig. Mm. Lettere å holde ned i senga, sånn. Ja, så du er redd for jenter som er sterkere enn deg. Nei, det betyr ikke det. Mm. Ah, jeg liker frukt som smaker søtt, men jeg er redd for sitroner, er det sånn liksom? Nei. Men hvis du sier at jeg trenger ikke å være redd for jenter som er sterke, hvis jeg liker jenter som er svake. Jeg tok deg på senga der, bro. Jeg tror jeg fortsatt er noe så. Jeg er ikke helt redd for dem. Jeg trener jo med dem. Det eneste jeg tenker på er... Jeg tror du er redd for å være i et forhold med dem. Jeg tror du er redd for å ikke være den dominante i forholdet. Hvorfor skal jeg være redd for de? Fordi du liker å ha kontroll. Det er vanskelig å ha kontroll med en jente som er sterkere enn deg. Så hvorfor er du redd for folk som... Det er vel en personlig preferanse. Nei, jeg tror det er mer enn det. Jeg tror det er mer enn bare det visuelle. Da vet du mer om hodet mitt enn det jeg gjør. Gratulerer. Nei, men det er ikke så vanskelig å se feil i andre som du ikke ser i deg selv. Ja, men hvor... Liksom, du har kjent meg litt grann, sant? Ja. Hvor passer det inn at jeg er redd for jenter som er sterkere enn meg? Fordi du liker jenter som du kan kontrollere, og som er svakere enn deg, og som er små. Det tyder på. Ok, så det automatisk gjør sånn at jeg blir redd for de som er sterkere enn deg? Ikke redd, men du... Jeg tror men det er det du sier da. Du sier at jeg er redd for de. Ja, la meg spesifisere da. Ja. Det jeg sier er at grunnen til at du synes muskuløse damer ikke er fine å se på... Stygge. Ja, ok. Grunnen til at jeg tror du synes de er stygge... Fordi du liker å ha kontroll over kjærester, skråstrek jenter, sant? Ja, det har jeg sagt. Mm-hmm. Det er jeg. Så derfor blir det omgjort i hjernen din, i underbevisstheten, og liksom hjernen vår er rar og mye som skjer. Og resultatet blir at når du ser sterke jenter, så bare liksom, så liksom grøsser du litt til, og du synes det er stygge. Ja, men det betyr ikke at jeg er redd for dem, eller har noe frykt for dem. Nei, jeg sier ikke at du liksom begynner å skjeve i buksene, liksom. Jeg bare sier at du kunne aldri vært sammen med en som er sterkere enn deg. Ja, det er sant. Det har jeg sagt også. Men i en sånn situasjon hadde aldri kommet opp at jeg kunne ha blitt sammen med en som har definisjoner engang, for at det er... Ja. Sånn, hvis hun liksom strammer til, og du kan liksom se en bitteliten bicep komme opp, det er jo på grensa til å være greit. Ja, ok. For at alle har det. Men ja, da er vi enige da. Jeg er ikke redd for muskuløse damer. Det er bare sykt ekkelt. Jo. Jeg tror du er redd for at de skal gå bort og snakke med deg, og prøve seg på deg. Det tror jeg du er redd for. Nei. Der har jeg det. Det er du redd for. At de skal gå bort og prøve seg på deg. Jeg er ikke redd. Jo, du er redd for at en... Sterk jente. Hvorfor skal du alltid frem at jeg blir redd? Hva er det som er komplekset ditt her? Yngve må være redd. Jo, men jeg skjønner bare hvorfor du liksom ikke liker litt muskler engang. Sånn, det er bare bittelitt muskler, så er det sånn der, nope. Liksom, nope. Jeg liker pickup trucks, og du liker rasebiler, sant? Det var sånn der. Jeg er ikke redd for en rasebil, og du er ikke redd for en pickup truck. Jeg tror du er redd for en rasebil. Åja, den kan krasje, og det er en fareting, ikke sant? Den er farlig for at den går så fucking fort. Ja, og sterke jenter er farlige for de kan kvele deg. Ja, men i hvem situasjon begynner de å kvele meg?
Fordi at du er en drittsekk. Ikke mot de. Jo, i deres øyne. Jeg er fullt er nøytral. Mange, ikke at jeg mener det, men det er en del jenter som har ment at du har vært ganske stor drittsekk. Ja, det er for at jeg vil slå opp med deg, hallo. Det er bra taktikk, folkens. Vær drittsekk, så slår jeg opp med deg, så slipper du å gjøre det. Ja, og du gjør det rett etter at du har sperma deg på ansiktet. Ja. Nå, da er du litt drittsekk. Men ja, jeg er ikke redd for damer, det er bare at jeg synes de er stygge hvis de har muskel på dem. Jeg kunne gått med på å liksom vært sammen med en fantastisk jente med litt definisjoner, men det er en grense altså. Hvis det er tydelig biceps og en tydelig sixpack og harde lår, liksom, da er det sånn, nei, du, ja. Slutt da. Psykolog Egil mener det er noe i underbevisstheten som gjør deg redd. Ja. Psykolog Yngve mener at du har komplekser om redsel, og du vil at jeg skal være redd for ting. Men jeg er ikke redd, jeg er mindre redd. Jeg er redd for edderkopper, jeg er ikke redd for jenter. Du er redd for muskuløse jenter, det er derfor du ikke liker de visuelt. Nei, jeg har bare en personlig preferanse. Psykolog Egil, han har masse utdannelse. Han har levd i ganske mange år, så. Bak TV-skjermen. Det er mye du kan lære bak TV-skjermen. Men ja, jeg har riktig, du har feil. Nytt tema. Ja, ok. Hva skal vi snakke om? Ekstremsport. Ekstremsport? Ok. Er det noen ekstremsporter du kunne tenkt deg? Ja, alt. Er det noe jeg ikke kunne tenkt meg? Ok, hva er en ekstremsport du ikke kunne tenkt deg? Nei, det er ingen ekstremsport jeg ikke kunne tenkt meg, tror jeg. Jeg vet ikke. Alt med vann å gjøre for meg, altså. Jeg vil ikke like det, tror jeg. Hva med... Vannski hadde vært kult. Ja, liksom... vannski. Og sånn vannskuter. Det er ikke en ekstremsport, da. Hva med sånn surfing, da? Ikke det kult? Jeg vil ikke like surfing, tror jeg. For at jeg har hørt at det tar 2 uker å kunne bare stå på et brett. Og så er det jo samme greia om og om og om og om igjen. Det er bare bølge, og så... Jeg har lyst til å lære det. Og jeg tror det er veldig bra for å dra damer, tror du ikke det? Jeg tror med ekstremsport så kunne du dra damer uansett nesten. Oh, det kan være en diskusjon da, kanskje. Hvilken ekstremsport drar mest damer? Oh, skal vi ta det nå, eller? Ja, foreløpig så sier jeg surfing. Surfing er selvfølgelig på lista, sant? Du får vise kroppen din og skills. Ja. Og ja, men da er det ikke noe for fantasien for damene, da. De ser alt, liksom, unntatt bær og gullerot, liksom. Bær og gullerot. Jeg tror vektløfting og sånt, for at det er noen jenter som smelter bare å se en sterk fyr, ikke sant? Mm-hmm. Så jeg tror du hadde fått bedre kvalitet pussy, for at du liker sånne sterke jenter, ikke sant? Nei. Og, nei, jo litt. Og så du bare løfter en svær stein, viser at du er litt caveman og primitiv. Så kommer de løpende bort, for at det er jo instinkt. Ja. Han, sterk, han passer på meg. Og så ja, løper de bort. Mens på surfing så må du liksom godprate med dem litt, og bare, hey, skal jeg vise deg noe på brettet mitt, babe? Men jeg tror at jenter liker liksom gutter som er flinke da, og ikke bare sterke, sant? Han er flink til å kaste en stein. Nei, men hvis du har vektløfting, ja, så er du bare sterk, sant? Det er jo teknikk også, men du liksom viser ikke så veldig mye ferdighet, du viser styrke. Men surfing da, så viser du konsentrasjon og balanse og ferdighet, og liksom kroppen din blir jo veldig bra utstilt. Jeg kom på en bedre enn da. Ok, det er bedre. Tandem i fallskjerm liksom. Og ja, med jenta. Ja, sant? Ja. Mm. Du liksom har hun på magen din og bare peker hun bare, å se, det er Paris, å ja, se, det er Kina, ikke sant? Mm. Og du peker på forskjellige ting, å se der! Og så hun ja, er sånn, så det er jo ekstremt adrenalin i blodet ditt fra før, siden du har dala mot bakken. Jeg tror det er en ekstremt god idé. Mm-hmm. Jeg tror jeg må utdanne meg til sånn tandemhopper. Ja, det er ganske også lett. Og så bare godta søte jenter da, selvfølgelig. Ja. Egils fallskjermhopping.biz, bare søte jenter. Nå, nei da. Du har en mann her og der da, hallo. Jeg håper ikke kjæresten min kommer til å høre på podcasten. Håper kjæresten min gjør det. Jeg hater deg. Neida, Inge hater deg ikke. Inge elsker alle han. Ja. Jo. Det kommer det til å vi høre om gjennom podcasten. Men ja, det er... Det har vært et sykt eventyr da, egentlig, å blitt fallskjermlærer. Ja. For at da kan du jo hoppe forskjellige steder i ribverdenen og det. Ja,
Men er det en ekstremsport du kunne tenke deg gjort? En ting jeg ville likt å gjøre, du vet de der flysuit-greiene, hvor du liksom har på deg en ekorn-drakt, og så bare sånn at du liksom, så flyr du. Mm. Sånn hadde jeg likt. Fra et høyt fjell, eller fra et fly? Helst et fly, for at da kan du se mer. Men det er langt mer intens hvis du gjør det fra en fjellside. Ja, ja, ikke sant? Det er der du har valget. Du har enten valget å dale mot din død, men du må redde deg selv, ikke sant? Mm-hmm. Eller så har du en garantert vei ned, sant? Det kommer an på hvordan du føler deg den dagen. Men hvis du hopper fra et fly, så er det kanskje litt vanskelig å se at du liksom går langt fremover, sant? Du har ikke noe referanse. Du bare flyr gjennom lufta. Ja, ikke sant? Du bare flyr. Jeg har faktisk veldig lyst til å prøve som basehopping fra et fjellside, ja. Ja, du flyr. Det er det som har vært sykt. Jeg tror det hadde vært insane kult, ja. Du må jo selvfølgelig starte med fly, og så kan du gå fra... Ja. Men, og så kan du gjøre det fra bygninger etter hvert. Og... Men du, kan ikke vi flytte til Voss, der de driver med sånn ekstremsport, og så kan vi gjøre det her? Ja, det blir en vlogg på Yngves arkiv, det. Mm-hmm. Om sånn 4 år. Ja, sånn... Da dere er... vokste opp og glemte vår podcast, da kan vi legge ut det. Da, 3 år etter at vi har avsluttet, da legger vi plutselig opp en vlogg. Ja, sant? Mm-hmm. Perfekt. Ja, nei, vi får se. Vi får se. Ja. Vi er jo nye til det her. Ja. Har du hørt om sånne studiedop? Sånn som gjør at du studerer bedre, liksom sånn skjerper hjernen på skolearbeid? Og... Ja, konserter og... Ja, Adderall, Ritalin. Ja. Sånn, hva synes du om disse dopene da? Jeg kan forklare liksom hva de gjør da. Det du gjør er at du tar sånne piller, og så blir du veldig produktiv i sånn 10 timer. Som er veldig greit hvis du skal ha en eksamen, så kan du ta en sånn pille, og så studerer du i 10 timer uten problemer. Da har du liksom ikke lyst til å sitte og spille, du har bare lyst til å, jeg må fokusere på den prøve her. Ja, det er akkurat det jeg skulle si. Du får en brennende lyst til å ville gjøre det supert på en prøve, for eksempel. Mm. Så du greier ikke å tenke på noe annet enn jeg burde ikke kaste bort tid, jeg burde tenke på hva trekanter betyr, hypotenus, nei. Og så memorere alt i historien, og 1945, hva skjedde frem til 1954? Så synes du skolen burde gitt ut det her til alle elevene? Det tror jeg ikke. For at det første folk kommer til å gjøre er å selge det, sant? De selger konsertene. Men hvis det er tilgjengelig hele tiden, sant? Ja. Så er det ikke en ettertraktet vare, liksom. Ok, så hvis alle hadde Kai, hatt... han kommer inn om helsesøster og får en påse med 40 når han vil. La oss si at du, la oss si at du får en av læreren, da, hvis du vil, på starten av dagen. Mm-hmm. Så liksom har du med en flaske eller noe, og så får du en pille, og så ser læreren på at du svelger den. For da kan du ikke deale det etterpå. Hmm. Og da hadde, tenk så mye mer produktiv vi hadde blitt da. Tenk så lettere det hadde vært å studere til en prøve liksom. Bare sånn, du vet at du kommer til å være motivert. For det er det dopet gjør. Det er avhengighetsskapende da. Det er veldig avhengighetsskapende. Jo, men det er en bra type avhengighet, sant? Du er avhengig av å være produktiv. Ja, etterhvert så går det over fra en god avhengighet til en dårlig en, hvor du får høyere toleranse for det. Du må ta flere, du vil ha den høyen da du får av konserter. Og jeg har hørt historier hvor det har vært en som har knust opp Adderall og snortet det, for eksempel. Han tok 20 Adderall i stedet for 1. Jo, men det er bedre at de liksom sniffer produktivt dop enn liksom heroin, da. Ja, ja, men de bruker det ikke som et produktivitetsdop lenger. De bruker det bare som å føle seg høy. Bare sånn, jeg er så kul. Men har du prøvd det? Nei. Har du vært villig til å prøve det? Veldig villig, for at... Okay. For jeg har prøvd det, og jeg synes... Jeg vil ikke akkurat si at det var et sånn rus, liksom. Sånn. Det var ikke noe at jeg bare sånn ble sånn, livet er så fantastisk, og trærne er så vakre når de blåser i vinden. Det var liksom bare sånn, matte, det har jeg lyst til å gjøre nå. Du fikk en brennende lyst for matte? Alt produktivt, da. Alt sånn langsiktig skolearbeid. Hva var det du prøvde, da? Konsert, da. Etterpå, hvordan følte du deg etterpå? Etter liksom, de 10 timene hadde gått, liksom. Mm. Så du blir jo litt sånn ekstra slapp dagen etterpå, da. Ok, så på mandag så alle sammen tippt opp, og så på tirsdag?
Ja, la oss si at du bare gjør det på fredager, da. Og så kan du slappe av ekstra mye helger, for da er du chill, sant? Det var liksom ikke en sånn negativ ting, det var bare sånn, du var litt mer sånn, ja, jeg har lyst til å game i dag, i stedet for å lese en bok, liksom. Det er så mye som kan gå gærent, synes jeg. For at jeg har hørt også historier fra skolen jeg har gått på, at læreren har solgt de rette svarene til neste prøve, for eksempel. Mm-hmm. Sånn han har hatt fasiten, og så har han solgt ut dokumenter, da. Mm-hmm. Og sånn, du vil ha svaret på neste norsk prøve for at du ligger litt etter? Ja, hoste opp 1500 kroner, så får du det. Så har folk gjort det her, da. Mm. Ganske teit, men det skjer faktisk at lærere er korrupte, de også. Mm. Så lærere har jo muligheten til å tjene mad gryn på å selge konserter, adderall. Ja, men hvis lærerne bare har det tilgjengelig, så kan de ikke selge det, sant? Så det jeg tenker da er at liksom, på starten av hver skoledag så har lærerne en pose med et eller annet studiebok, og så hvis du har lyst på det, så får du det. Hvis du har lyst til å ta den i dag. Da kommer du med en smågodtpose, fylt med studiedopp. Ok, en boks da, hvis det gjør deg glad. Ja, nei, jeg er glad uansett. Jeg bare likte imaget av narkopose. Han kommer med en Candy King-pose. Jeg er litt dop, unger. Ta litt dop. Ta litt dop. Det er det som er problemet da, at det liksom, skal vi dope oss for å få et liksom mer produktivt samfunn, eller skal vi bare ikke bry oss så mye om skolen, liksom? Jeg tror ikke. For at enkelte studiedop kan gjøre alle og enhver til en superstudent, mm-hmm. men da du kommer ut i jobbvirksomheten og du ikke har det dopet lenger. Men kan det ikke bare være tilgjengelig overalt da for alle? For det er jo ikke, det er ikke noen sterke bivirkninger, liksom. Det gjør mer positivt enn det gjør. Det. Hvis du bruker det forsvarlig, så har det mer positive virkninger enn negative. Langt mer positive. Det er jo brukt som ADHD-medisin. Og det finnes folk som bruker det hele livet uten at det påvirker helsa av dem. Nei, men det er sjansen for at folk blir avhengig. Men ja, jeg kan være enig jo, i at... Jo, men det er en bra avhengig da, sånn som... Man nei, er avhengig av å spise, liksom. Nei, for at etter hvert så går det ut av kontroll. Det er en dag hvor du kjeder deg, så tar du 20. Så en gang jeg prøvde, så tok jeg litt mer enn det jeg på en måte tror jeg burde. Og da ble jeg bare sånn, det var bare plagsomt liksom, da ble du nesten sånn rastløs, du liksom ristet, sånn du måtte gjøre noe liksom. Det er ikke sånn du har lyst til å ta mer og mer av, det er ikke sånn at du liksom bare, åh, har lyst på en ny dose med en gang. Jeg kommer an på hva du bruker da, for at Ritalin er en beroligende. Mm. At du kan liksom sette ned produktiviteten av hjernen din til å fokusere på én ting. Ja. Tenk hvis du overdoser, hvis du tar mange Ritalin da, mm-hmm. Så etter hvert så er hjernen din så slappet av at den bare, du sikrer det bare, dette er så godt, jeg bare tenker på ingenting. Jo, men det gjør du allerede da, så det jeg bare snakker om er å gjøre det mer tilgjengelig. Du får jo fortsatt tak i, altså jeg har ikke ADHD, men jeg fikk tak i det ganske lett, sånn fra to forskjellige folk liksom. Har du Ritalin jeg kan kjøpe? Jeg har konsertet. Vil du ha litt dop? Jeg vil ha litt hjelp til neste fagprøve. Ok. Det kan vi ordne. Det ordner vi. Ja, ok. Etter vi har uploadet det her, vi prater om ingenting. Men ja, jeg kan se positive sider, men jeg ser alt for mange negative. Jeg var helt usikker. Det fikk meg til å tenke var at kanskje ikke skole er så viktig likevel. Kanskje det er andre ting i livet som burde være viktigere enn å være flink på skolen, da. Det viser jo hvordan du er som arbeidstaker, da. Jo, men... Burde det være så viktig at vi liksom produserer så jævlig mye hele tiden, liksom? Kan vi ikke alle bare slappe av litt mer og høre på podcaster, for eksempel? Ja, spesifikt denne podcasten. Ja, for en super idé! Alle burde det. Del denne med venner dine, så er du en dope-aktivist. Dope. Ja, sant? Mm-hmm. Ja, hva annet trenger, hva er det som liksom motiverer deg, da? Sånn, hvis du skal tenke utenfor skole, da, sånn i livet generelt. Hva er det som får deg til å gå fremover? Ja, godt spørsmål. Før så var det faktisk ganske mye sånn, for å få seg kjæreste, liksom. Ok, så det er det du tenkte på mest i ditt liv? Det er jo mye greier nå som jeg har kjæreste, for da er det på en måte ikke noe sånn at jeg trenger å stresse med det, da. Nå har jeg liksom ikke den motivasjonen lenger. Sånn, vi har jo startet den podcasten her
Jeg vet ikke, kanskje jeg har lyst til å bli kjendis. Kanskje jeg har lyst til å få selvtillit, jeg vet ikke. Hva er det som motiverer deg til å liksom jobbe, få deg jobb, utdanning? Hva som motiverer meg til å få meg en god jobb? Ja, for eksempel at ikke du bare hver morgen bare, åh, jeg bare sover i dag, jeg. Det er det jeg har virkelig lyst til. Jeg vil helst bare sove hele tiden. Men hvorfor gjør du ikke det? Jeg ser ting jeg vil ha, men det koster penger. Ah, ok. Så min motivasjon er en stor båt, et velutstyrt hus. Åh, kan jeg ha den nede i syd med fem jenter? Da må jeg vil være kaptein. Jeg vil ha kapteinhatt på, mm-hmm. Og du skal kalle meg kaptein. Kaptein Yngve, greit. Nei, bare kaptein. Kaptein. Og du skal ikke kalle meg kaptein, og «Ey, kem!» Sånn, du skal ha litt sånn sjømannens dialekt. Eneste jeg skal si er «Bring me the horizon!» Ok, så du står opp med morgenen for å liksom få ting som en båt og hus og bil og sånn? Åh, jeg gleder meg til den dagen hvor jeg kan bare se på en ting, ønske meg den, og kunne kjøpe den etter hvert med selvtjente penger. Mm. De jobbene jeg har valgt da, det er å hjelpe mennesker og jobbe med mennesker da. En annen ting jeg elsker å se da, er glede i folks øyne, og jeg liker å gjøre folk glad da. Mm. Det må være nummer to. Det at jeg elsker å se folk glade. Men nummer tre må være egentlig å få selvtillit. Greie å prate med folk. Det å prate med folk. Mm. For at, jeg er ikke så sosial fra før, men på jobb så må jeg være sosial 8 timer. Mm. Konstant. Det er slitsomt ut. Ja, noen ganger er det det, men det gir meg bedre selvtillit til å prate med folk ellers. Da. Mm. Selv om jeg liker ikke folk, så jeg prater ikke med folk, men jeg kan. Men liker du small talk, liksom, på jobben? Nei, det er det verste jeg vet. Sånn der, okay. jeg kom på jobb, og så bare, ja, og så var helgen din, ja. Jeg har lyst til å skyte meg selv i kjeften. Sånn, ja, ikke sant, det er det jeg føler. Sånn at du kan bytte tema, mm. Bare sånn, prate om noe annet enn hva jeg gjorde i helgen. Ja. Ikke sant? Det skjedde i dag også. Altid så svarer jeg det samme. Jeg var hjemme, og jeg gjorde et par ting med noen folk, liksom. Mm. Akkurat det samme svaret hele tiden. Mm. Og jeg spør aldri tilbake hva gjorde du i helgen, for dette bryr meg ikke. Men jeg tror ikke de heller bryr seg, de bare... Åh, jeg vet ikke. Jeg tror mye av det er at de er redde for sånn awkward eller pinlige stillheter. Jeg liker pinlig tøyshet. Jeg liker at det er stille. Hold kjeft, jeg drikker morgenkaffen min. Jeg vil bare ikke tenke på deg akkurat nå. Jeg har lyst til å tenke på hvor dritt morgenen er. Mm. Smalltalk er satans verk. Det er så... Bare sånn, fint vær vi hadde. Fint vær. Bare, hold kjeft. Bare sånn. Spesielt vær, det er liksom regnbue, og liksom, så sykt. Se, det er grått ute. Tusen takk for at du minte meg på det. Ja. Nå drakk jeg akkurat en perfekt søt kaffe jeg har lagd, og så måtte du minne meg om at det er grått ute, og at jeg må sikkert ut og kødde etterpå. Sånn hadde det vært meg da, som bestemte alt i verden, så i det du møtte noen, for eksempel i heisen da, så hadde jeg likt at man liksom spurte hverandre, «Øy, hva er ditt ultimate sex-scenario?» sånn. Jeg vil, hvis jeg var kongen av universet, kunne bestemme alle sin morras diskusjon. Mm-hmm. Det hadde ikke vært en diskusjon engang, det hadde vært high fives all around. Yo! Yo! Hver eneste person du møtte, liksom, er det bare high fives og knuckle bumps. Ja, ok. Fist pump. Bare sånne rare, vennlige hilsener. Ikke noe sånn small talk, bare enten... Prat om arbeidsdagen din, hva dere skal gjøre den dagen, eller noe som betyr noe, da, i stedet for at jeg skal fortelle at jeg ikke gjorde noe i helgen. Det er gøy å spørre noen du møter i heisen om, hva er det flaueste du har opplevd? Ja, eller noe sånt, sånn historier. Ja, helt random. Første gang du møter noen, du har ikke sagt hei til den personen en gang, og så bare, hva er det flaueste som har skjedd i livet ditt? Hvis det hadde vært en situasjon du hadde kommet opp på. Jeg har lyst til å gjøre det nå, liksom. Det har vært gøy å se reaksjonen, da. Jeg tror det hadde vært en forvirret, kanskje litt fornærmet. Bare sånn, han kjenner meg ikke, han har lyst til å vite det flaueste som har skjedd med meg. Liksom. Men tenk hvor awesome den personen er da, hvis han kjører på det. Hvis han liksom bare, ja da er jeg ikke i 5. klasse, så var det en jente som liksom, ikke sant? Kløp meg på rumpa, og så mistet jeg buksa, og så, ikke sant? Hun begynte å, ja, så le av meg. Ja. Hadde akkurat vært i et kaldt basseng, du vet hvordan det går. Jeg hadde hatt lyst til å være til venn med den personen.
som sier det. Ja, sant. Mm. Bare sånn, du fortalte meg akkurat om din lille ostepopp-penis foran din forelskede, eller forelskelse. Kan ikke vi ete sammen? Mm-hmm. Ja. Du, Egil, nå synes jeg vi burde hoppe av det temaet her, for at nå har jeg et ekstremt viktig spørsmål for deg. Ja, jeg er klar. Kan vi ha teleportere til kun ett sted og tid? Mm. Så du mener å hoppe av nå, eller? Ja, jeg tror vi har uansett en time med materiale, da. Sånn. Ja. Men ja, dere, det her var Yeah Podcast episode 2. Yeah! Og hver fredag... Nei, vi kommer ut med podcasts da Egil drar seg selv til mikrofonen. Ja, når jeg gidder, ikke når folk vil at jeg skal gidde. Kan vi bare prate litt om det? Ja, jeg har lyst til å laste opp når jeg har lyst til å laste opp, ikke når folk forventer at jeg skal laste opp. Jeg mener det at folk er mer naturlig stilt for rutiner. Mm-hmm. Sånn, ok, hver morgen så står jeg opp, jeg pusser tenna, jeg går på skolen, jeg drar hjem, sant? Mm-hmm. Det er en naturlig flow for deg, ikke sant? Mm-hmm. Og det samme tror jeg kan skje med podcasten, mm-hmm. at ok, jeg, mandag, tirsdag, onsdag, for nå skal ikke jeg stemple en dag vi skal laste opp på, eller la oss si, hver cirka tiende dag da, ok, hver tiende dag skal jeg sjekke inn om Yngve og Egil podcast-channel. Mm-hmm. Og da kan de regne med at, ok, 10 dager, da er det en podcast der. Ja. Og, eller om det er 7 dager, mm-hmm. eller om det er hver fredag, hver mandag. Mm-hmm. Og jeg synes det er, jeg selv er veldig på rutiner da. Jeg ser på noen YouTube-channels som laster opp på fredager. Mhm. Og noen som laster opp på lørdager. Og jeg vet, ok, lørdag, så kan jeg forvente det. Mm-hmm. Og selvfølgelig så er det noen grinerunger som kommer til å si, hvorfor laster ikke dere opp på fredag, faen? Mm-hmm. Altså, det er det du ikke vil. Mm-hmm. Men... Jeg er enig liksom at det hadde vært greit at folk kunne vite akkurat når vi laster opp. Det hadde vært greit, sånn. Mm-hmm. Ja. Men for å gjøre det, så må du offre noe annet. Ved å gjøre det, så får du noen negative sider i tillegg. Og de negative sidene her er at folk føler de kan kreve ting av oss. De blir sure hvis vi ikke leverer. Og de føler at vi har et ansvar overfor de å levere en episode. Hvorfor skal vi skape oss selv det ansvaret? Vi bare lager podcast når vi vil, og så er vi friere. Hvorfor skal vi bry oss om at jeg har en rutine, og du skal tilpasse deg etter min rutine? Nei, du skal tilpasse deg oss. For det er vi som lager podcasten. Ikke kom her og begynne å grine fordi vi ikke gjør alt som du vil. Selvfølgelig, hvis vi gjør det gratis som vi gjør først, mm-hmm. så er det sånn det er. Ja. Men da det kommer, det her er veldig stort å si, men om vi faktisk får en lønn da, for eksempel, ut av det her. Mm-hmm. Tenk du driver et radioshow da, og det er bare på da du føler for det. Ja, men det er forskjellen på å ha en hobby, å ha en jobb. Hvis det er en jobb, greit, da kan vi ha en rutine på det. Ja. Så, ok, supert. Ja, det her var... Da ble vi enige om det. Mm. Helt til vi får en lønn, så kommer det her til å være... Når faen vi vil. Ja, jevnlig uploading her og der. Og så, skal prøve det. Nei, subscribe til Yngve Arkiv. Så skal dere få solocast, dere skal få let's play, dere skal få personlige tanker om forskjellige ting. Ja, ja. Og subscribe til Egil Arkiv for politisk kanskje det kommer. Engasjement. Kanskje det kommer. Kanskje det kommer for Egil, garantert for Yngve. For at jeg elsker å prate med alle dere der ute, jeg vil bare gi det til kyssom. Åh, kyss rumpa da. Åh, jeg skal kysse alle rumpene deres, bare still de opp. Akkurat som sekssituasjonen til Egil, bare stell dere opp, så skal jeg kysse alle dere for å være sverig. Nå slikker jeg litt inn i rumpelem, så bare, jeg gjør hva som helst for deg. Jeg skal spørre dere hvordan slags rumpekyss dere vil ha, og så skal jeg gjøre det. Akkurat trykk, akkurat, om jeg skal være våt på leppene. Ja, ja. Kort og er fantastisk på Yngve Arkiv. Unnskyld for shameless. Du vil virkelig bli kjendis, du. Virkelig. Ja, men jeg har lyst til å påvirke liv der ute, det er derfor jeg jobber med barn og ungdom. Ja.
Men ja, dere, det her var Yeah Podcast, episode 2. Yeah. Yeah, bro. Woo. Håper du hører på episode 3 også. Og en gang til, og se på alle reklamene. Og dele med venner. Og, ja, hold det hemmelig da. Shh, hold det hemmelig. Men del med venner. Ikke si det til noen. Vi gjør masse ulovlige ting. Nei, det gjør vi ikke. Vi er barn. Nei, vi er ikke snille gutter. Nei, baby. Nei, vi er ikke snille gutter. Ooh, baby, I'll give it to you. Ha det bra. Ha det.